Så Bhagavad Gita det altså en religiøs tekst fra hinduismen utformet som en samtale mellom en ung mann og Gud. Teksten fungerer på veldig mange nivåer. Den kan være poesi, hellig tekst, filosofi og selvhjelpsguide. Bhagavad Gita skildrer tre aspekter ved livet. Tamas, mørke, rajas, ild, og sattva, lys. Hvert aspekt assosieres med levemåter, og spørsmålet i øvelse 21 var rett og slett hvor du kjente deg mest igjen. Og da tar jeg disse tre områdene. Det første var tamas. Da er du tiltaksløs, uten mål og mening, kjeder deg mye og er likegyldig. Det er det denne teksten kaller for mørke. Og så er det rajas. Det er livsstilen til en person som har masse å gjøre. Det er en kategori preget av endeløse gjøremål. Du har mange jern i ilden, og du streber etter mer. Det er lite rom for hvile. Du hungrer stadig etter flere ting, flere mennesker og nye prosjekter. Du motiveres av å tilkjempe deg eller opprettholde en materiell levestandard og er veldig opptatt av det som er ditt og det som ennå ikke er ditt. Livet er preget av resultater og måloppnåelse, og selv om de fleste ville foretrukket dette livet fremfor kjedsomhet og likegyldighet, sånn som beskrives i tamas, så er dette her en ganske middelmådig livsstil ifølge Bhagavad Gita. Og så er det den siste som også er målet. Det kalles sattva. Du vet at du lever i lyset når intensjonene dine er hederlige og handlingene dine gir deg fred. Jobben du gjør gir deg en selvforglemmende gnist, og du ville gjort det selv om du ikke fikk noen form for lønn eller belønning. Denne kategorien minner om det Mihaili Csikszentmihalyi kaller for flyt eller flow, noe vi var inne på i kapittel 1. Så poenget med denne øvelsen var å tenke over ditt eget liv og hvilke kategorier du kjenner deg igjen i fra ulike situasjoner eller livsfaser.